Du, det fine med OL da, er jo at det blir jo veldig mye fokus på dere utøvere, og også på foreldre. Og foreldrene dine fikk jo masse oppmerksomhet, selvfølgelig. Hvordan er det å se mutteren og fatteren plutselig på TV? Det er greit, man forstår jo det. Men det er jo opp til mamma og pappa, kan du si enten ja eller nei. Og der er litt sånn, det får dere velge selv, om dere har lyst til å gjøre det. Ja. Men jeg synes jo TV2 fikk et klippekort inn i heimen under OL. Både positivt og negativt, men... Jeg opplever jo de gangene jeg har sett at jeg synes jo fortsatt det er flaut med mutter. Jeg har ikke vokst av meg, liksom. Jeg synes jo, selv i en alder av 40 år, så blir jeg flau på mora mi sine vegne når hun generelt sier noen ting som helst, egentlig. Er du litt sånn nå, eller? Tildels. Beklager, mamma. Det er ikke ingenting du gjør, men det er litt sånn... Hvordan synes du det er at foreldrene dine plutselig begynner å råkline på TV? Det var akkurat det som jeg regnet med kom. For det er sånn, du nevnte hva hun sa. Det er greit. Ja. Men akkurat den... Den lille greia der, den synes jeg var... Vi kan jo se på det her, kan vi ikke se det? Jo, det var gøy. Kan vi gjøre det? Ja, det er en. Og her, vet du, her. Det der er jo... Det er nesten overklining. Det er nesten spising. Ja, det virker som det er noe hot romance going. Vi skal ikke gå inn på dette her. Jeg skal si, det er ikke så gøy, men på en annen side så får jeg bare satse på at det er et eller annet sånn... Kjærligheten der blomster etter mange år. Ja. Så jeg får gi dem det i stedet. Ja, det skal du gi dem. Ja. Og så kan vi se på den en gang til. Kan vi ikke det? Ja, kjører her den en gang til. Bare sånn. Å, se der. Det... må du heller ikke tenke på. Det er som om jeg spiser rullekebab med det der. Du har lært det, ja. Du kan dette her. Vet du ikke, neste gang du vinner gull, skal du tenke på deg hva foreldrene dine driver med. Det må vi ikke tenke på, for da blir det ikke noe gull. Det holder vi oss unna.